Velkommen til Wisdom from North. Jeg heter Jannike, og I dag befinner jeg meg her sammen med Joralf Gjerstad, også kalt Snåsamannen. Det en ære for meg å sitte med han I dag. Jeg drømte om å gjøre et intervju med han lenge, og han har dratt ut på en ferd sammen med Øyvind Løvrød og Therese Ulvan for å snakke om de store spørsmålene I ulike kirker. Hei Joralf, velkommen. Hjertelig takk. Hva det du skal snakke om I kirken I dag? Det snakker om det spørsmålet som ble stilt meg. Og det jo lukket for meg nå. Spørsmålet kommer når jeg I kirka. Så du vet ikke helt hva du skal svare på? Og jeg vet noe litt grann. Jeg begynner innenfor religion og livet. Spørsmålet kommer. Du har helbredet tusenvis av mennesker. Kan du fortelle litt om hvordan disse evnene fungerer I deg? Ja, når det kommer folk som syke og vil at jeg skal helbrede dem, så legger jeg hendene på dem og så ber jeg en liten bønn I meg selv. Det har gjort at alle tusener som har vært hos meg. Noen blir bra, og noen blir ikke bra. Og spør aldri etter hvorfor blir du ikke bra. Nei, det hører meg til. Noen blir bra, og noen ikke. Men heldigvis det få som ikke blir bra. Det sånn at du kan kjenne andres smerte? For eksempel hvis de har vondt I et kne, så kjenner du det på kroppen selv? Det var en dame hos meg som har vondt I ryggen, eller vondt I akslet. Ja, og jeg sa du har vondt I ryggen. Nei, jeg har ikke det. Så sa jeg da, tror du går til legen, og så undersøkte og så hva det som mangler. Og så gjorde jeg det. Og det viste seg å ha kreft på en nyre. Så tog de bildet, og så sa de at hun skulle komme til meg 14 dager, så skal de se utviklingen. Midlertid så kom hun til meg. Og jeg gjorde det jeg skulle gjøre. Jeg tog bort det og ga en liten bønn. Og det jo helt ukjent for folk at jeg ga bønn da. Det jo ingen som vet det. Men nå vet de alle sammen. Når noen kom og ba om jeg skulle bli frisk, så måtte jeg også be om å få styrke til å helbrede folk. Nå kom det en dame hos meg, og så gikk jeg tilbake til sykehuset I 14 dager, og da tog de røntgen. Da var jeg spurt. Hvordan vet jeg det? Jo, for overlegen på nyreavdelingen på Levanger sykehuset kom mot meg og fortalte meg å signe denne hendelsen. Derfor kan jeg godt fortelle den. En dame som har kreft på nyra, under min helbredelse ender ble god, og det ble innrømt av overlegen på Levanger. Det helt fantastisk hvor mange du har helbredet, og hvor mange du har hjulpet. Vet du, eller forstår du denne kraften du har selv? Vet du hvor den kommer fra? Ja, det klart at jeg spekulerer bestandig på I forskningen, hva det for noe? Men jeg skjønte nå at det var en åndelig gjerning jeg helt på med. Og at jeg måtte også tro på den åndskraften som kristendommen hadde. Og jeg ble bestandig, når jeg helbredet folk, skulle helbrede folk, så fikk de en liten bønn. Alle som hadde vært hos meg for å bli helbredet, har fått med seg I bønn I livet. Noen har vært bra, og enkelte ikke vært bra, men det få. Og du oppdaget din gave da du var 7 år gammel, har jeg hørt. Hvordan var det som 7-åring å ha sånne evner som ikke alle andre hadde? Var det ensomt? Nei, jeg tenkte aldri på den evnen. Det var 8 år. Men jeg forstod jo det at senere at det var tilgitt meg den evnen. Og det førte til at jeg også begynte å tro på det som har åndelig kraft til å hjelpe meg. Og jeg ble bundet til bønnens makt.
og til trua. Men selv om jeg ikke ble en mann jeg skulle være for å ha en sånn tro, gikk vanskelig tid i møte på enkelte områder. Og jeg fikk veldig mye kritikk over at jeg trodde det var bedre enn andre folk. Det var det verste jeg hørte om. Og det førte til ensomhet åt meg. Ensomhet og tro og bønn. Men de fleste vet ingenting om denne. Det første gangen jeg forteller direkte på TV at jeg fikk åndsmakt, åndskraft til å helbrede folk med bønnens makt. Det er ingen som får meg til å tro at et menneske får en sånn kraft uten at det er åndelige gjerninger med, åndelig kraft med. Det er det som er det store, og det som er det gode. Og det fører til at en får et tro, og medførte til også at andre ble tro. Så det var en stor glede å ha den evnen. Og jeg leste i boken din at av og til så kan du helbrede også med tankene. Kan du fortelle litt om hvordan det fungerer, altså tankens kraft? Ja, men det er det samme. Tankens kraft, den hører til åndens kraft. Det er næring fra ånden. For tanken kan ikke helbrede. Det er åndens makt som kan helbrede. Så jeg satt hjemme i Snåsa. Da det ringte noen fra Kanada og spurte om jeg kan hjelpe en same, en indianer, frua til en indianer, medisinmann. Og ut ryggen så sa jeg kan ikke hverken engelsk, jeg kan ikke engelsk, hun kan ikke norsk. Hva skal vi gjøre da? Ja, hun ville bare helse på det. Og så sa jeg ja vel, du må bare komme. Så kom hun og så sa hei. Og så sa jeg hei. Og så sa hun hei, hei, hei. Og jeg sa hei, hei. Så ble det slutt. Men så ringte jeg til en dame fra Norge, fra Grong. Og hun var der. Og da viste det seg at hun ble helt frisk. Det vet ikke hun annet at det har jeg hørt. Og kjenner det mennesket som var der da. Og hun ble frisk. Og det, når jeg tar med det der, så er avstand. Avstand er ingenting å si. Nei, avstand er ingenting å si. Enten du er 1 meter fra meg, eller 1000 kilometer, det kommer på samme. Det står i tankens ånd med det, og tro. Men det må du ha. Det er ganske magisk. Jeg spekulerer aldri på det. Takker for at det får til sånn. Kan du fortelle litt om hva du tror skjer når vi dør? Du skal jo snakke om døden i kveld også. Samtalen heter Livet, døden og håpet. Tror du at vi går videre etter døden? Jeg tror det som står i Det nye testamentet er riktig. Og da trenger jeg ikke å forklare meg mer. Kan du snakke litt om det viktige av å gå inn i det som er godt og kjærligheten? Fordi livet er jo vanskelig for mange. Hvordan kan vi få lykkelig liv? Jeg vet at du har snakket om at vi må fokusere på det gode. Kan du fortelle litt mer om det? Ja, det er jo så radio det. Hvis du ønsker å få bedre, og få en annen form på livet ditt, så gjør du ikke det selv. Men det kan jo komme med rolig stillhet, gå inn i ensomheten, og så be om å få et styrke som gir deg bedre forhold. Det er kun det som er det riktige. Du kan ikke skape glede selv uten å ha noen som er med. Det er åndsmakt. Det er vel mange som ikke tror noe på, men sånn er det. For det står i Bibelen nå. Bank på, så skal det lukkes opp for det.
Og kritikk over folk, det må vi unnvære å gjøre. For at det viser også i testamentet at det skal alle gjøre narr til folk. Og skille dem bort fra det vanlige. Alle har en sin liv å passe på. Alle har et liv å leve for. Fra fødselen til grav. Mellom de to må du leve i en god gjerning. Leve normalt. Leve normalt. Nå skal jeg stille et kanskje litt vanskelig spørsmål. Jeg vet ikke om det er vanskelig eller ikke, men dersom man ikke er kristen, man ikke er religiøs, men man allikevel tror på noe, tror du man kan be allikevel? Ja, det tror jeg. Det tror alle gjør også. Jeg tror hver eneste en i stille stunder hos seg selv be, uten at de forteller til noen. Når det blir sorg, så ber de. Når det blir glede, så takker de. Jeg tror det er sånn at alt folk i det gode gjerninger i seg. Det er ikke bare enkelte som får det. Det hele befolkningen har evnen til å be. Og det tror jeg de gjør i fleste, når det er enkelte tilfeller. Ja, jeg ønsker det at alle som ser på dette på den filmen, må ikke heve meg som den store i verden. Jeg har bestandig følt meg liten, og mindre enn den andre. Jeg har aldri vært stor. Men jeg har gått til gjerning med min vilje, og jeg har gått til gjerning med den lille mannen som jeg er. Jeg er ikke så stor som folk vil ha meg til. Det er bare noen som tror at det er et vidundermenneske, men det er feil. Et vanlig menneske som andre. Men tusen takk for alt du gjør for andre. Så takk.